slide. Stop it, work it, just start it. Det er at heavy sniper og hunting rifle er to ekstremt gode sniper rifles. Men ingenting er farligere når jeg får hånd om bolt action sniper rifle i Fortnite. Altså, dere skal få lov til å være vitne til en helt sinnssyk episode hvor jeg bruker sniper mesteparten av tiden egentlig. Det kjente å være helt klin kokos. Jeg gleder meg. Håper virkelig dere liker den også. Husk å legge en stor tommel opp. Og så, bare kjør på. Ok, folkens. Spinnpokker, sentebelte, for nå skal vi ta og lande i Tilted Towers. Dette kommer til å bli helt clean kokos, helt kanakas. Dette kommer til å bli så utrolig artig. Det er lenge siden jeg har landet i Tilted. Jeg vet at spillet har blitt mye bedre enn siste gang jeg gjorde det også. Så jeg gleder meg kjempemasse. Hvorfor i alle dager jeg ikke fikk meg grapperen når jeg tok og presset inn E, det vet ikke jeg. Og så er vi endelig tilbake i gamet. Nå har Spider-Man kommet. Nope. Alla para. Sikta, kompis. Stikk da, det får jeg ikke lov til. Nå trenger jeg liv her. Det var en shit med. Nå trenger jeg seriøst litt redde med liv. For nå har jeg vært veldig, veldig risk egentlig på å prøve å få folk fire flate, ass. Oi, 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 oi. Au. Den der tror jeg gjør veldig, veldig vond. Jeg klarer, kompis. Og du som også svingte deg i Rihanna, skulle du si. Du som også brukte grappleren, det var det. Jeg var sikker på at han kom til å komme etter meg nå, men det var det jo ikke. Digg. Hadde noe mer til meg, eller? Uff, heavy shotgun greier også. Altså, fy flate. Jeg tror jeg aldri har tatt over Tilted Towers så fort som her før, ass. Og ellers ser det ganske stilt ut. Skal vi se, jeg har veldig lyst til å bli ut i den bygningen der. Mest sannsynlig bare for at det var... Kun for at det var den byggelsen der nå. Åh, jeg orker ikke å vente på noen minis. Beklager oss, jeg orker ikke å gjøre det. Jeg orker ikke å springe på å vente på å liksom få minien, men jeg trenger skjold, ass. Jeg gjør det, for jeg får ta minien etterpå hvis det er det. Har det vært minier rett under meg nå, så er jeg seriøst blitt veldig, veldig sur egentlig, så har det vært minier rett under meg. Fjorten! Det er ikke akseptabelt, ass. Fjorten! Jeg er overhovedet ikke akseptabelt å ta på den der her, ass. Beklager, ass. Men jeg synes jeg er seriøst, det bodde urettferdig. Nå må jeg ha liv, og nå må jeg ha skjold igjen! Åh, med så litt liv så kan jeg overhovedet ikke vanlig tilte, da. Det er jo... selvsagt. Jeg trenger liv, ass. Du ser, vær snill at du sier noe bra nå. Vær snill at du sier noe bra her. Jeg trenger noe bra her nå. Slurp. Åh, takk du redningen min, ass. Du er seriøst redningen min. Nei, men ellers så var det faktisk ikke noe mer spennende. Da er det egentlig bare å vie seg ut på den store verden her i Fortnite. Kan ikke være i by-D-en. Sånn som den bygguten er. Men se her, dette synes jeg faktisk er utrolig...
utrolig kult. Jeg digger faktisk her at det er greia med... Vi springer bortover. Ja, vi gjør det. Vi tar den ut. Vi prøver å ta den ut. Sett å angre på deg. For den store kuben, den smelter jo. Smelter jo i Loot Lake. Og så plutselig havner vi her. Kom igjen nå. Kom igjen da. Jesus Christ. Jeg har nesten et halvt måned siden for å prøve å ta ut med en fyren her. Skardig. Vi tar med. Og så har vi den her, mineskillen. Thank you very much, boy. Thank you. Skal vi prøve å ta den ut? Skal vi gjøre det? Jeg vet ikke. Jeg har lyst til det, da. Vi kjenner bak her. Ok, da, her er muligheten vår. Her har vi muligheten, ass. Så fort fram egentlig, for at vi får skade han der egentlig litt randre, så er jeg egentlig oppi. Åh, fy flake, ja, den der, ass. Rigg. Fy flate for en match, ass. Fy flate for innsyn match. Dette er seriøst skummelig greier, ass. Jeg digger grapperen, da. Jeg tror jeg fortsatt at det er... Oi! Takk og lov for at du er fotet, skulle du si. Gud, har du kommet opp en sånn skikkelig byfight, mann. Og så har jeg vært kake, ass. Det er jeg sikker på. Nå ser jeg nesten ikke safe på noe av hva jeg gjør nå. Nå må jeg faktisk komme inn i zonen. Beklager. Vi må bare springe. We gotta run, boy. We gotta run. Vi har ikke tid til å lute resten. Oi. Irriterende, ass. Jævla busk. Hei. Så må du selvfølgelig ha deg en base på her. Og hvorfor gjør du det? Jo, for du lager det mye mer vanskeligere for meg. Tusen takk. Det er hyggelig. Det er veldig, veldig hyggelig. Det var mitt lut, og det tok mitt lut! Putte opp mitt støff også, ja. Skaft, ass. Skaft for å gå. Ja, fel vei. Men kom igjen nå. Nå har vi det. Nå må vi spille den med safe her. Det klarer ikke jeg. Det er umulig å spille safe for min del. Og Steffen bare hopper ned igjen. Beklager, men nå fokuserer jeg veldig. Jeg vet ikke hva som skjedde med den siste han som var bak meg nå. Han er bak her en plass i hvert fall, vet jeg.
Så har vi selvfølgelig en som må stå oppå der og gjemme seg. Jeg er ikke så veldig så fan av det, ass. Beklager. Hva som skjer i dag, da? Hæ? Hva som skjer i dag med snelsene mine? Gud, fy flate. Det er for sjukt, ass. Det er for sjukt. Åh, der har vi en fyr også. Åh, sjukt, ass. Oh. Her var han bak han også. Hvor er steinen da? Hvor er alle dager skjøt han meg fra det? Bare noen skru på ned på starten her nå. Ja, ok. Ok, det var ikke så mye motstand her, ass. Ok, nå vet du, nå begynner sikkert mindre. To spillere igjen. Dette kan bli veldig jevnt, ass. Dette kan bli sykt jevnt. Jeg har null anser på koran, ja. Her er vi den. Ja! Hæ? Åh, fy flott, folkens! Hvis du likte videoen her, så gjerne legge den en stor tommel opp, så gjerne legge den en kommentar i kommentarfeltet, og ta gjerne og få med på Instagram, på Snapchat, linka finner dere ned i beskrivelsen, så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi selvfølgelig veldig snart igjen. Ok, ha det bra!